Skog. Jeg hører hjorten I skogen. Hver åpning av munnen slipper ut høylytte rop. Litt truende, litt søkende, litt desperat. Et krav om å bli hørt skjærer gjennom iskald luft. Jeg kjenner en mystisk stank av hjort I brunst. Litt truende, litt søkende, litt desperat. En invitasjon fra de innerste delene stråler gjennom det villeste landskapet. Vinden skifter retning, og skogen blir stille igjen. Eller, kanskje var det aldri en lyd, aldri en lukt, aldri en hjort. Kanskje jeg tok feil? Noen ganger ser vi egne tanker I verdens speil.